Det har vært en lang vinter på Utøya. Snø og is, men liten aktivitet. Selv om vinteren hindrer at vi har like mye aktivitet på øyen som resten av året, så opprettholder vi tradisjonen vår om å sette roser i navnet på minneringen, hver gang en av de som ble drept skulle ha feiret sin bursdag. Om gruppene som bruker Utøya er små eller store, så tar vi de alltid med på en omvisning rundt øyen, og vi er alltid på lysningen, Utøyas eget minnested. På bursdagene til de 69 som ble drept 22. juli, forteller vi litt om personen som skulle ha feiret bursdagen sin. Og vi inviterer besøkende til å ta del i minneseremonien ved å plassere blomster på minneringen. Disse lærerne fra Baskaland i Spania besøkte Utøya i vinter. De fikk anledning til å hedre og lære om Rune Havdal. Rune var frivillig vaktmann på Utøya i 2011, slik han hadde vært i mange, mange år. For oss er det virkelig om å bringe på de historiene og ikke glemme. Så hvis du vil hjelpe meg, i dag Rune Havdal should have celebrated his birthday. He was a volunteer. He was one of the few grown-ups. He was a volunteer at the camp, doing it for many, many years. Also had his family with him, and was one of the first victims. He lived not very far from Drammen, next the big city down here, and had been really one of the important grown-ups keeping, you know, all the camp participants safe for many, many years, every year coming here with his friend to do that.